Hei og velkommen tilbake, og hvis du ikke har sett meg før, så heter jeg Arthur Stokkenes. Du vil finne linken til den første filmen av Johannes Evangeliet under denne hvis ikke du har hørt den. Men til du som kommer tilbake igjen og vil høre resten, så Gud velsigne deg og velkommen. På denne andre filmen så skal vi lese kapittel 6 og kapittel 7. Og Jesus forteller og forklarer her i all enkelthet, og vi hører litt om disiplene. Men ordet blir forklart i enkelhet, og vi har ikke suttet med Jesus' føtter og hørt god undervisning om hva han egentlig mente. Så for å få god undervisning, så skal vi slå opp noen steder i brevene, der apostlene faktisk skriver om hva de har lært, hva Jesus egentlig mente med alt dette som han sa. Så innimellom så skal vi gå til de skriftstedene og se hva det egentlig Jesus mente når han sa disse tingene. Så da begynner jeg i kapittel 6, og overskriften her er Jesus metter 5000 menn. Etter dette dro Jesus over til den andre siden av Galileasjøen, også kalt Tiberiassjøen. En stor folkemengde fulgte ham, fordi de så de tegnene som han gjorde på de syke. Jesus gikk opp i fjellet, og der satte han seg sammen med disiplene. Og påsken, jødenes høytid, var nær. Da nå Jesus løftet sine øyne og så at en stor folkemengde kom til ham, sa han til Filip: «Hvor skal vi kjøpe brød, så disse kan få noe å ete?» Men dette sa han for å prøve ham, for han visste selv hva han ville gjøre. Filip svarte ham: «Brød for 200 denarer er ikke nok til at hver av dem kan få et lite stykke.» En av disiplene hans, Andreas, Simon Pettersbror, sier til ham: «Her er en liten gutt som har 5 buggbrød og 2 småfisker. Men hva er det til så mange?» Jesus sa: «La folket sette seg ned.» Det var mye gress på det stedet, og mennene satte seg da ned. Tallet på dem var omkring 5000. Og her henvist etter menn, så tenker jeg også alle de kvinner, og eventuelt barn, som også var på det stedet. Jesus tok brødene og takket, og han delte ut til dem som satt der. Liksom delte han ut av småfiskene så mye de ville ha. Da de var blitt mette, sier han til disiplene sine: «Sank sammen stykkene som har blitt til over, slik at ingenting går til spille.» De sanket da sammen, og de fylte 12 kurver med stykker av de 5 buggbrødene, som var blitt til overs etter dem som hadde spist. Da når folket så dette tegnet han gjorde, sa de: «Dette er i sannhet profeten som skal komme til verden.» Da når Jesus skjønte at de ville komme og ta ham med makt for å gjøre ham til konge, trakk han seg tilbake og gikk opp i fjellet, han selv alene. Her så vi at disiplene var vant med å samle penger for det de gjorde med hendene, solgte og tjente, og for det de fikk i gaver. Og i apostlenes gjerninger så speiler det hvordan de hadde lært seg at økonomien skulle fordeles i menigheten. Og da begynner vi i Apostelens gjerninger, kapittel 4, vers 23. Og dette er når disiplene har vært i fengsel fordi de har forkynt om navnet Jesus. De ble løslatt igjen, og har nå kommet tilbake igjen til menigheten sin. Og da fortsetter jeg der, når de kommer tilbake til menigheten sin, hva de sier og hva som blir gjort der. Menighetens bønn om hjelp. Da de nå var løslatt, kom de til sine egne og fortalte dem alt de ypperste prestene og de eldste hadde sagt til dem. Da de hørte dette, løftet de sammen en røst til Gud og sa: «Herre, du som har gjort himmel og jord, og havet og alt som er i dem. Du har talt ved den hellige ånd, ved din tjener Davids munn, og sagt: Hvorfor fnyser hedningene, og hvorfor grunner folket på det som forfengt er? Forfengt er det som nyttesløst, det samler alt mulig som ikke vi får med oss til himmelen når vi dør allikevel. forfengt. Jordens konger steg fram, høvdingene slo seg sammen mot Herren og mot hans salvede. Ja, i sannhet, i denne by samlet de seg mot den hellige tjener Jesus, som du salvet, både Herodes og Pontus Pilatus, sammen med hedningene og Israels folk, for å gjøre det som din hånd og ditt råd forut hadde besluttet skulle skje. Og nå, Herre, hold øye med deres trusler, og gi dine tjenere og tale ditt ord med all frimodighet. Så de ville ha frimodighet og forkynne hans ord, tross at kom ifra fengsel. I det du rekker din hånd ut, så helbreder og tegn og under skjer ved din hellige tjener Jesu navn. Da ser du altså de ber i Jesu navn. Og da de hadde bedt, skal stedet de var samlet, og de ble alle fulgt med den hellige ånd, og de talte Guds ord med frimodighet. Amen. Samhold i menigheten. Hele flokken av dem som var kommet til troen, hadde ett hjerte og en sjel. Og ikke en eneste sa at noe av det de eide var hans eget, men de hadde alt felles. Med stor kraft bar apostlene frem vitnesbyrdet om Herren Jesus' oppstandelse, og stor nåde var over dem alle. Og noen forkynner at nåde er at du skal bli rik, men her ser du at Guds nåde handler ikke om å kjøre i Rolls-Royce og bo i slott, men Guds nåde handler om helt andre ting. Heller ikke var det noen blant dem som led nød, for alle som eide jord eller hus begynte å selge og kom med betalingen for det de hadde solgt, og la det for apostelens føtter. En hver fikk så tildelt det han trengte. Josef var en levitt, født på Kypros. Han ble av apostlene også kalt Barnabas. Det betyr formaningens sønn. Og her ser du de formaner til omvendelse. Han eide en åker som han solgte, og han kom med pengene og la dem for apostlenes føtter. Amen. Og nå skal vi lese et ord som kan virke litt alvorlig til å begynne med, men vi skal lese et ord etterpå som viser at en glad giver er det som Gud har sin glede i, når du gir av ditt hjerte. Ikke gi så at du bor på gata, men gi av det som du har glede i ditt hjerte. Da skal vi lese etterpå om man leser dette her ordet som vi skal lese nå. Ananias og Safaria lyver. Men en mann ved navn Ananias og hans kone Safaria solgte en eiendom. Han stakk til side noe av pengene, og hans kone visste det. Han kom så med en del sum og la det for apostelens føtter. Da sa Peter: Ananias, hvorfor har Satan fulgt ditt hjerte, så du skulle lyve for den hellige ånd og stikke unna noe av betalingen på åkeren? Var det ikke din så lenge du hadde den, og når du så hadde solgt den, bestemte du da ikke selv over pengene? Altså, han bestemte selv, påpeker han, ikke sant? Men han valgte altså å lyve. Hvorfor har du satt deg denne gjerningen for ditt hjerte? Det er ikke for mennesker du har løyet, men for Gud. Men da Ananias hørte disse ord, falt han om og utåndet, og det kom stor frykt over alle som hørte det. Utåndet, det betyr at han pustet ut siste gangen han døde, altså. Noen unge menn stod opp og svøpte inn den døde. Så bar de ham bort og begravde ham. Omkring 3 timer senere kom også hans kone inn. Hun visste ikke noe om det som var skjedd. Peter tok da til ord og sa til henne: «Si meg, er dette summen dere solgte jordstykket for?» Og hun sa: «Ja, dette er summen.» Da sa Peter til henne: «Hvordan kunne dere bli enige om å friste Herrens ånd? Se, deres føtter som har begravet en mann er for døren, og de skal bære deg ut.» Straks falt hun ned foran føttene hans og utåndet. Da de unge mennene kom inn, fant de henne død, og de bar henne ut og begravde henne ved siden av hennes mann. Og stor frykt kom over hele menigheten og over alle som hørte dette. Gud liker ikke at vi lyger, spesielt ikke når vi lyger til han. Så han vil at vi skal åpne vårt hjerte og si akkurat hvordan ting er. Da blir han glad, for han elsker oss. Han vill att hans barn ska öppna sig, bekänna alla sina synder, allt som plagar oss, lägga allt föran hans fötter och säga: så nöda, tillgiv mig Herre. Och då är han en god far som omfamnar dig och tillger allt du har gjort, allt du har bekänt. Fortsatt växt i menigheten. Det skedde många ting och under bland folket vid apostlarnas händer. Men ett sin plejde de alla och samlade i Salomos söligan. Av de andra vågade ingen och hållde sig när till dem, men folket hade många lovord och si om dem. Stadigt flera som trodde på Herren blev lagt till menigheten, en mängd både av män och kvinnor. Folk bar till och med de syke ut på gatorna och lade dem på sängar och bårar, för att i alla fall skyggen av Peter kunde falla på dem när den gick förbi. Också från byarna runt Jerusalem kom det mängder av folk som förde med sig syke och slike som var plaget av urena ånder, och alla blev helbredet. Ja, de var samlade i en ond, och de hade all fälles, och de älskar Herren och Gud. Det är en sann människhet, och man ska nog gå och se att Gud älskar en god givare. Enten du har gett 1 krona eller 5000 eller vad du har gett. Han älskar en glad givare. Då hade varit satt före dig i ditt hjärta och ge till Herrens hus. Han älskar en sån glad givare. Vi ska slå upp i 2 Korinthierbrevet kapitel 9 vers 7. En vär må ge slik som han sätter sig före sitt hjärta, icke av ulust eller av tvang. Så står det: för Gud älskar en glad givare. Sån är det. Och då fortsätter man i Johannes evangeliet. Ja, då läser vi om igen sista versen där man slapp. För ni såg matunder som han gjorde, så ska man läsa om igen vad de tänkte då. Där nu Jesus skönte att de ville komma och ta ham en makt för att göra ham till konge, tack han sig igen tillbaka och gick upp i fjället, han själv alene. Jesus går på vattnet, men när det blev kväll gick disciplerna hans ner till sjön. De steg ombord i en båt för att sätta över sjön till Kapernaum. Det var allt blivit mörkt, och Jesus var icke kommit till dem. Och sjön gick höjt, för det blåste en stark vind. Där de hade rott omkring 25 eller 30 stadier, fick de se Jesus komma gående på sjön. Han kom nära till båten, och de blev rädda. Men han sa till dem: det är mig, frukt icke. De ville då ta ham upp i båten, och strax kom båten till land, de sälte till. Ser du? När Jesus steg upp i båten så fortsatte de inte ro. De kom strax till land. Och detta skedde också som en bild på oss, att när livet stormar och när syns allt är hopplöst, och man väljer att komma till Jesus och han fyller vårt hjärta, så stillnar stormen in i oss, och strax kommer vi dit hem så som jag önskade att man skulle ha det. Nu kan det ju ta lite tid också och bli ett nytt människa och bli förnyad i själ och ånd och sådana ting. Så det är också en process som sker, en slags helbredelsesprocess ifrån det hedniska livet man har levt till det nya livet med Jesus. Men fortsätt. Dagen efter så folket som stod på andra sidan av sjön att det icke var någon båtar. De hade sett att det bara var den ene båten, och att Jesus icke var gått ombord i den samman med disciplerna, men att disciplerna hade lagt ut alena. Det kom nog andra båtar från Tiberias och la till när det stedet de hade spist brödet efter Herrens tackebön. Men där folket såg att Jesus icke var där och heller icke disciplerna hans, gick de i båten och kom till Kapernaum för att leta efter Jesus. När de fann ham på den andra sidan av sjön, sa de till ham: Rabbi, när kom du hit? Jesus svarade dem och sa: sannelig, sannelig, sier jeg dere, dere søker meg, ikke fordi dere så tegn, men fordi dere spiste av brødet og ble mette. Arbeid ikke for den mat som forgår, men for den mat som varer til evig liv, den som menneskesønnen skal gi dere, for på ham har faderen gitt sitt segl. De sa da til ham, hva skal vi så gjøre for å gjøre Guds gjerninger? Jesus svarte og sa til dem, dette er Guds gjerning, at dere skal tro på ham han har sendt. Og da var altså han selv, Jesus altså, at de skulle tro på ham. De sa da til ham, hva tegn gjør du da, så vi kan se det og tro på deg? Hvilken gjerning gjør du? Våre fedre åt manna i ørkenen, slik det står skrevet, brød fra himmelen gav han dem å ete. Jesus sa da til dem, sannelig sannelig sier dere, Moses gav dere ikke brød fra himmelen, men min far gir dere det sanne brød fra himmelen. For Guds brød er det som kommer ned fra himmelen og gir verden liv. Altså ikke mett i magen, men liv og evigt liv. De sa da til ham, Herre, gi oss alltid dette brødet. Jesus sa til dem, jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri noen gang tørste. Men jeg sa dere at dere har sett meg, og likevel tror dere ikke. Alle de som Faderen gir meg, kommer til meg, og den som kommer til meg, vil jeg slett ikke støte ut. Hører du da? Hvis du kommer til Jesus, så skal han slett ikke støte deg ut. For jeg er kommet ned fra himmelen, ikke for å gjøre min vilje, men for å gjøre hans vilje som har sendt meg. Faderen, Gud altså. Og dette er hans vilje som har sendt meg, at dere ikke skal miste noe av alt det han har gitt meg, men reise det opp på den siste dag. Han har gitt han menneskeskjelder. Vi skal ikke miste noen av dem, men vi skal be for alle dem. For dette er min fars vilje, at vi er den som ser sønnen og tror på ham, skal ha evig liv. Halleluja. Og jeg skal reise ham opp på den siste dag. Jødene knurret da over ham, fordi han sa, jeg er brødet som har kommet ned fra himmelen. Og de sa, er ikke dette Jesus Josefs sønn? De trodde jo at han var sønn av Josef, fordi at Josef og Maria hadde ligget i lag. Men sånn var det jo ikke. Den hellige ånd, Guds ånd, hadde befruktet Maria, og da var det ingen av de som skjønte. Kjenner vi ikke både hans far og hans mor? Hvordan kan han da si, jeg er kommet ned fra himmelen? Jesus svarte og sa til dem, knurr ikke dere imellom. Ingen kan komme til meg uten at Faderen som har sendt meg, drar ham. Altså vi må kjenne at Gud drar i vårt hjerte til Jesus. Så det er noen som dessverre ikke kjenner det. Og jeg skal reise ham opp på den siste dagen. Det står skrevet hos profetene, og de skal alle være lært av Gud. Hører du da? Alle skal være lært av Gud. Og da har vi da at vi skal lese Guds ord og forstå det. Sånn som jeg gjør nå, jeg prøver ikke å undervise deg en masse med ting, men jeg leser Guds ord for deg, og lar Guds ord lære deg. Og da kan jeg, fordi jeg kan finne ord i Bibelen, som kan lære deg tingene vi lurer på. Hver den som hører av Faderen og lærer, kommer til meg. Ikke så at noen har sett Faderen, bare han som er fra Gud. Han har sett Faderen, altså Jesus står altså. Sannelig, sannelig sier dere, den som tror har evigt liv. Er ikke det flott? Jeg er livets brød. Deres fedre åt manna i ørkenen og døde. Dette er brødet som kommer ned fra himmelen, for at den skal ete av det og ikke dø. Det vil si at når kroppen din dør, så farer du til himmelen og ikke til dødsriket. Du skal leve evig om du enn dør. Da står det faktisk ordet, takk at jeg sa noe. Jeg er det levende brød som er kommet ned fra himmelen. Om noen eter av dette brødet, skal han leve i evighet. Og det brødet som jeg vil gi, er mitt kjøtt, som jeg vil gi for verdens liv. Altså der sier han at han vil offre sitt kjøtt, han vil offre sitt liv, for at vi skulle få evig liv i ham. Det er det han sier her. Jødene 13 år sier imellom og sa, hvordan kan han gi oss sitt kjøtt og ete? Jesus sa da til dem, sannelig, sannelig sier dere, det som dere ikke eter, menneskesønnens kjøtt, og drikker hans blod, har dere ikke liv i dere, fordi han har offerlammet for all verdens synd. Den som eter mitt kjøtt og drikker mitt blod, har evigt liv, og jeg skal reise opp på den siste dag. For mitt kjøtt er i sannhet mat, og mitt blod er i sannhet drikke. Den som eter mitt kjøtt og drikker mitt blod, han blir i meg, og jeg blir i ham. Liksom den levende Faderen har sendt meg, og jeg lever ved Faderen, slik skal også den som eter meg leve ved meg. Fordi han også lever i oss. Dette er brødet som er kommet ned fra himmelen. Ikke slik som fedrene åt og døde. Den som eter dette brødet skal leve i evighet. Dette sa mens han lærte i en synagoge i Kapernaum. Mange av Jesu disipler tar anstøt. Mange av disiplene hans som hørte dette sa da: dette harde ord, hvem kan høre dem? Men da Jesus visste med seg selv at disiplene hans knurret over dette, sa han til dem: ta dere anstøt av dette. Hva så når dere får se menneskesønnen stige opp dit hvor han var før? Det er ånden som gjør levende, kjøl gagner ikke til noe. De ordene jeg har talt til dere er ånd og liv. Men det er noen av dere som ikke tror. For Jesus visste fra begynnelsen hvem det var som ikke trodde, og hvem det var som skulle forråde ham. Og han sa: derfor har jeg sagt dere at ingen kan komme til meg uten at det er gitt ham av Faderen. Etter dette trakk mange av disiplene hans seg tilbake og gikk ikke lenger omkring med ham. Peter bekjenner sin tro. Jesus sa da til de 12: vil også dere gå bort? Simon Peter svarte ham: Herre, hvem skal vi gå til? Du har jo det evige livets ord, og vi tror og vet at du er Guds hellige. Jesus svarte dem: har jeg ikke utvalgt dere 12, og en av dere er en djevel? Han talte om Judas, Simon Iskariots sønn, for det var han som skulle forråde ham, enda han var en av de 12. Det var han som hadde pengepungen, og han stal av den, og på grunn av at han gikk i sønns var han åpen også for djevelen. Så vi skal ikke holde ei dør åpen for synd, men vi skal vandre i renhet og hellighet, slik vi blir tilgjengelige for å gjøre noe vondt. Men nå har jo Jesus snakket dette her mye om min mat er å gjøre min himmelske fars gjerninger. Og vi skal se litt mer på hva snakker han min mat er å gjøre min faders gjerninger. Og da i apostlenes gjerninger også å gjøre den maten som Jesus lærte deg å gjøre, og som jeg og du skal gjøre når vi er Jesus disipler, eller Jesus efterfølgere. Og da skal vi gå litt tilbake igjen. Vi skal gå til Johannes 4:34. Jesus sier til dem: min mat er å gjøre hans vilje som har sendt meg, og fullføre hans gjerning. Og fullføre hans gjerning da var at han skulle frelse oss og gjøre den gjerningen. Hvilken fantastisk gjerning han gjorde både for Faderen og for oss. Så skal vi gå til Efeserbrevet kapittel 1 og 2. Her står det om Jesus gjerninger og hvilke gjerninger vi skal gå i som hans efterfølgere. Paulus første brev til Efeserne. Paulus ved Guds vilje, Jesu Kristi apostel, til de hellige i Efesus, som tror på Kristus Jesus. Nåde være med dere og fred fra Gud vår Far, og Herren Jesus Kristus. Lovprisningen for frelsen i Kristus. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen i Kristus. For i ham har han utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige for hans åsyn. I kjærlighet har han forut bestemt oss til å få barnekår og seg ved Jesus Kristus etter sin frie viljes råd. Ikke fantastisk. Til pris for sin nådes herlighet som han gav oss i den elskede. Det er altså Jesus som er den elskede. I ham har vi forløsningen ved hans blod, syndernes forlatelse, etter hans nådes rikdom. Tenk man blir født inn i hans rike, ved frelse. Denne nåde har han gitt oss i rikt mål, med all visdom og forstand. Da han kunngjorde oss sin viljes mysterium etter sitt frie råd, som han forut fattet hos seg selv, om et fredshushold i tidenes fylde, og samle alt til ett i Kristus, både det som er i himmelen og det som er på jorden. I ham har vi også fått del i arven, etter at vi forut var bestemte til det etter hans forsett, som setter alt i verk etter sin viljes råd. For at vi skulle være til pris for hans herlighet, vi som forut hadde håpet på Kristus. I ham har også dere, da dere fikk høre sannhetens ord, evangeliet om deres frelse. Ja, i ham har også dere, da dere kom til troen, fått til innsegl den hellige ånd som var lovet. Han som er pantet på vår arv, inntil eiendomsfolket forløsningen til pris for Guds herlighet. Klarere lys over frelsens herlighet. Derfor, etter at jeg har hørt om deres tro på Herren Jesus, og om deres kjærlighet til alle de hellige, og de frelste, hold dere ikke opp med å takke Gud for dere når jeg minnes dere i bønnene mine. Så det betyr at vi skal be, ha bønn sammen, og alene og selvsagt. Jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud, herlighetens far, må gi dere visdom og åpenbarelsens ånd, til kunnskap om seg, ja, så vi skal forstå hvem Gud er, og gi deres hjerter opplyste øyne, så dere kan forstå hvilket håp han har kalt dere til, og rik på herlighet hans arv er blant de hellige. Tenk, vi skal komme til himmelen, og ikke bli sendt til helvete, som egentlig var lagt for fienden, vår felles fiende, Satan. Og hvor overveldig stor hans makt er for oss som tror, etter virksomheten av hans veldige kraft. Det var denne han viste på Kristus, da han reiste ham opp fra de døde, og satte ham med sin høyre hånd i himmelen. Over all makt og myndighet, over alt velde og herredømme, og over hans navn som nevnes ikke bare i denne verden, men også i den kommende. Alt la han under hans føtter, og gav ham som hode over alle ting til menigheten, som er hans legame, fullt av ham som fyller alt i alle. Les opp igjen dette, for dette her er stort. Alt la han under hans føtter, og gav ham som hode over alle ting til menigheten, som er hans legame. Vi er altså hans legame. Vi skal gjøre hans gjerninger. Stå svart og kvitt her. Fullt av ham som fyller alt i alle. Hva? Kapittel 2. Dere var døde, men fikk liv i Kristus. Også dere har han gjort levende, dere som var døde ved deres overtredelse og synder. I disse vandret dere før, på denne verdens vis, etter høvdingen over luftens makter, den ånd som nå er virksom i vantroens barn. Og det er Satan, eller Lucifer som noen kaller han for. Også vi vandret alle blant dem i vårt kjøtts lyster, og vi gjorde kjøtets og tankens vilje. Vi var av naturens, vredens barn, liksom de andre. Men Gud, som er rik på miskunn, har på grunn av sin store kjærlighet, som han elsket oss med, gjort oss levende med Kristus. Vi som var døde ved våre overtredelser, av nåde er dere frelst. Han reiste oss opp sammen med ham, og satte oss med ham i himmelen i Kristus Jesus, for at han i de kommende tider kunne vise sin nådes overveldende rikdom i godhet mot oss i Kristus Jesus. For av nåde er dere frelst ved tro, og dette er ikke av dere selv. Det er Guds gave. Det er ikke av gjerninger for at ikke noen skal rose seg, for vi er hans verk skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud forut har lagt ferdige for at vi skulle vandre i dem. De helliges medborgere. Husk derfor at dere før var hedninger i kjøttet, og ble kalt uomskårne av de såkalt omskårne, de som med hånd er omskåret på kjøtet. Der må jeg nesten forklare, hvorfor ble jøderne omskåret? Det er et tegn på at de blotta seg for Gud, de bekjente alle sine synder, ydmyket seg og bekjente all sin skam for Gud. Så tok Gud den skammen bort for dem, gjennom å tilgi dem og gi dem nåde. Derfor er jøderne omskårne, for at de skal vise at de går nakne innenfor Gud. De har kledd av seg og avslørt all synd, all skammen har de avslørt for Gud og fått tilgivelse. Omskjærelsen skal være et tegn på det. Husk at dere på den tid var uten Kristus, utestengt fra Israels borgerrett, og fremmede for paktene med deres løfte. Dere var uten håp og uten Gud i verden. Men nå, i Kristus Jesus, er dere som før var langt borte, kommet nær til ved Kristi blod, ved hans blod, så han utgytte for oss. For han er vår far, han som gjorde de to til ett, og brøt ned gjerdet som skulle skille dem, fiendeskapet, da han ved sitt blod avskaffet den lov som kom med bud og forskrifter. Dette gjorde han for seg selv, og skapte de to til et nytt menneske, og slik stifte fred. Hører du dette her? Alle de bud og forskrifter, det har han hengt opp på korset i lag med seg. Han har fritt oss fra de, tatt all synden på seg. Du må nesten høre han der. For han er vår fred, han som gjorde de to til ett, og brøt ned gjerdet som skilte dem, fiendeskapet, da han ved sitt kjød avskaffet den lov som kom med bud og forskrifter. Dette gjorde han for seg selv, og skapte de to til ett nytt menneske, og slik stifte fred. Altså Israel og hedningfolket, regner veggene mellom de to, og forener oss alle til ett folk, og til en frelse, og til en frelser. Og ett legeme forliker dem begge ved Gud ved korset, for der drepte han fiendeskapet. Og han kom og forkynte evangeliet om fred for dere som var langt borte, og fred for dem som er nær ved. For gjennom ham har vi begge adgang til Faderen i en ånd. Tenk da, hæ? Så er dere da ikke lengre fremmede og utlendinger, men dere er de hellige medborgere og Guds husfolk, og bygd opp på apostlenes og profetenes grunnvoll. Hjørnestenen er Kristus Jesus selv. I ham blir hele bygningen føyd sammen og vokser til ett hellig tempel i Herren. I ham blir også dere sammen med de andre bygd opp til en Guds bolig i ånden. Der sammenligner han oss med et tempel, fordi den hellige ånd skal ta bolig hos oss, være i oss og med oss. Og han skal avsløre og fortelle til oss hvem Gud er, som vi kan tro på ham, og være nær ham, og bli frelst av Jesus Kristus. Kalle Gud vår far. Begynner det å gå opp for deg hvilken uendelig nåde vi har fått? Hva egentlig evangeliet forteller. Vi skal gå tilbake igjen og fortsette i Johannes evangelium. Etter dette gikk Jesus omkring i Galilea, for han ville ikke gå omkring i Judea, fordi judeerne stod han etter livet. Men jødenes høytid, løvehyttefesten, var nær. Brødrene hans sa da til ham, dra herfra og gå til Judea, for at også disiplene dine kan få se de gjerninger som du gjør. For ingen gjør noe i det skjulte når han selv søker å være alminnelig kjent. Gjør du slike ting, da vis deg for verden. For heller ikke brødrene hans trodde på ham. Jesus sier da til dem, min tid er ennå ikke kommet, men for dere er det alltid rett tid. Verden kan ikke hate dere, men meg hater dem, fordi jeg vitner om den, at dens gjerninger er onde. Dra selv til høytiden. Jeg går ennå ikke opp til denne høytiden, for min tid er ennå ikke fullendt. Dette sa han til dem, og han ble værende i Galilea. Men etter at brødrene hans var gått opp til høytiden, da dro også han opp, ikke åpenlyst, men i det skjulte. Jødene lette da etter ham under høytiden og sa, hvor er han? Og det mumlet mye om ham blant folket. Noen sa, han er en god mann, men andre sa, nei, han villeder folket. Men ingen talte fritt ut om ham av frykt for judeerne. Men da det var midt i høytiden, gikk Jesus opp i tempelet og lærte. Jødene undret seg og sa, hvor har han den skriftkunnskapen sin fra? Han som ikke er opplært, han hadde jo ikke gått i skole sammen med fariserene og de skriftlærde. Han hadde sin lære fra sin himmelske far, og han hadde også hørt på skriftene når de skriftlærde underviste og talte. Jesus svarte dem og sa, min lære er ikke min, men han som har sendt meg. Om noen vil gjøre hans vilje, da skal han kjenne om min lære er av Gud, eller om jeg taler av meg selv. Den som taler av seg selv, søker sin egen ære, men den som søker hans ære som har sendt ham, er sannferdig, og det er ikke urettferdighet i ham. Har ikke Moses gitt dere loven, og ingen av dere holder loven? Hvorfor søker dere da å drepe meg? Folket svarte, du er besatt av en ond ånd. Hvem søker å drepe deg? Jesus svarte og sa til dem, en gjerning gjorde jeg, og dere undrer dere alle over den. Moses har gitt dere omskjærelsen, ikke så at den er fra Moses, men fra fedrene, og dere omskjærer et menneske på sabbaten. Hvis nå et menneske blir omskåret på en sabbat, for Moselov ikke skal brytes, blir dere da harme på meg, fordi jeg har gjort et helt menneske friskt på en sabbat. Døm ikke etter synet, men fell en rettferdig dom. Da sa noen av dem som bodde i Jerusalem, er ikke dette han som de står etter livet? Og se, her taler han fritt ut, og de sier ikke noe imot ham. Våre rådsherrer kan vel ikke ha erkjent at han virkelig skulle være Messias, men vi vet hvor denne mannen er fra. Når Messias kommer, vet ingen hvor han er fra. De trodde at han var fra Galilea, men han var jo født i Betlehem. Og ifra Betlehem skulle Messias komme. Mens når Jesus lærte i tempelet, ropte han ut, dere kjenner meg, og dere vet hvor jeg er fra. Men av meg selv er jeg ikke kommet. Han som har sendt meg er sannferdig, han som dere ikke kjenner. Jeg kjenner ham, for fra han er jeg, og han har sendt meg. Du søkte da å forgripe ham, men ingen la hand på ham, for hans time var ennå ikke kommet. Men iblant folket var det mange som trodde på ham, og de sa, når Messias kommer, mon han da vil gjøre flere tegn enn denne har gjort. Fariserene hørte at folket mumlet slik om ham, og yppersteprestene og fariserene sendte noen tjenere for å gripe ham. Jesus sa da, ennå en kort tid er jeg hos dere, så går jeg bort til ham som har sendt meg. Dere skal søke meg og ikke finne meg, og der hvor jeg er, kan dere ikke komme. Jødene sa da til hverandre, hvor vil han dra hen, siden vi ikke kan finne ham? Han vil ikke dra bort til den som er spredt omkring blant grekerne, og lære grekerne. Hva betyr dette ordet som han sa, dere skal søke meg og ikke finne meg, og hvor jeg er, dit kan dere ikke komme? Men på den siste dag, den store dag i høytiden, sto Jesus og ropte ut, om noen tørster, han kommer til meg og drikker. Den som tror på meg, som skriften har sagt, fra hans indre skal det flyte strømmer av levende vann. Da er glede og takknemlighet over frelsen. Levende vann av tilfredshet, fred og glede. En sånn glede du bare kan få når du vet at du er frelst og du er sammen med din skaper. Dette sa han om den ånd de skulle få, den som trodde på ham. For ånden var ennå ikke gitt, fordi Jesus ennå ikke var herliggjort. Fordi Jesus var altså ikke enda hengt på korset, gjenoppstått fra de døde, og forherliget av Faderen. Og så skulle den hellige ånd bli utgitt. Strid i folket om hvem Jesus er. Noen i folkemengden sa da de hørte disse ord, han er i sannhet profeten. Andre sa, han er Messias. Andre igjen sa, Messias kommer da vel ikke fra Galilea? Har ikke skriften sagt at Messias kommer fra Davids ætt og fra Betlehem, byen hvor David var? Det ble da splittelse i folket på grunn av ham. Noen av dem ville gripe ham, men ingen la hånd på ham. Tjenerne kom så tilbake til yppersteprestene og fariserene, og disse sa til dem, «Hvorfor har dere ikke ført ham hit?» Tjenerne svarte, «Aldri har noe menneske talt slik som denne mann.» Da svarte fariserene dem, «Er også dere ført vill? Har vel noen av rådsherrene trodd på ham, eller noen av fariserene? Men denne hop som ikke kjenner loven er forbannet.» Da var det altså fariserene skriftlærde som sa det. Nicodemus, han som før en gang var kommet til Jesus, og som var en av rådsherrene, sier til dem, «Vår lov dømmer da vel ikke en mann uten at den først har hørt på ham og fått vite hva han har gjort?» De svarte og sa til ham, «Kanskje du også er fra Galilea? Gransk, så skal du få se at det ikke står frem noen profet fra Galilea.» Og de gikk hjem hver til sitt. Da var alt for denne gangen. Da var altså kapittel 6 og kapittel 7, med litt bibelundervisning hentet ifra Bibelen. Så det var altså ikke noe bibelundervisning som er tatt ifra meg eller noen andre mennesker, men som Bibelen selv har gitt deg. Og sånn kommer det til å vare frem gjennom hele veien. Linken til neste film, altså kapittel 8 og 9, vil du finne under denne filmen hvis du fant den på YouTube. Der vil du også finne linken til den første filmen, som var kapittel 1 til kapittel 5. Og du vil finne linken til Facebook-grupper, der disse filmene blir lagt ut efter hverandre, så du kan følge bibelstudien på Facebook-grupper. Før vi avslutter, så vil jeg si til deg at du kan ta og abonnere, og klikke på bjella slik at du får beskjed hver gang det kommer en ny film. Og så skal vi be en liten bønn sammen før vi avslutter. Fader vår, du som er i himmelen, la navnet ditt helgas, la riket ditt komme. La viljen din skje her på jorda så som i himmelen. Og gjev oss vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, slik som vi og forlater våre skyldnere. Før oss ikke ut i fristelse, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makt og ære i all evig. Amen. Takk for denne gangen, og velkommen tilbake igjen i neste film. Vi ses. Ha det bra så lenge. Hei hei.